Turd cocks, bird clocks, cum socks and gay crocks, merge rocks. Hei, alle gutta. Gutta, du har jo jentefans også. Jeg er klar over det, men gutta er liksom blitt et samlebegrep rundt dere. Så når jeg sier gutta, så minner jeg ikke bare gutter. Jeg mener alle sammen. Så slutt å skrive alle de kommentarene hver gang jeg sier gutta. Subscribe for å bli en gutt i dag. Det skal jeg begynne å si. Fuck giraffer. Fuck det der giraffgreiene dere skal fra nå heter gutta. Markus, jeg er din største gutt. Men ja, uansett i dag så skal jeg lage en annen rant. Dagens rant skal handle om Telenor, D-Juice og Chess. Alle disse firmaene er sånne der mobiloperatørselskaper. Det er ikke egentlig en rant om Telenor, D-Juice og Chess, men det er mer en rant om hva de gjør. For det er en ting de gjør på reklamene sine som irriterer meg så jæskla mye. Og det har de gjort utrolig, utrolig lenge. Men så kom Telenor og gjorde akkurat det samme som D-Juice og Chess gjorde. Og da, fy rakkeren, da bare blåste beger av, eller hva noe man heter. Og det alle disse mobiloperatørene gjør i sine reklamer, er at de prøver å appellere til ungdommer. Det er et ord jeg kommer til å si veldig ofte i denne videoen. Appellere. Appellere. Her er, der er definisjonen. Sånn, da vet dere hva appellere er. Da skjønner jeg hva jeg snakker om halvparten av tiden. Opplevelser, de er til for å deles. Gå dø. Uansett hva du driver med, så er det mer moro når Steg. Du deler med andre. Fy, vi er gærne ungdom, og vi er fri. Bare gjør din greie. Bare gjør din greie, mann. Vi bare gjør vår gærne, random greie. Gjør din greie. Åh, gjør din greie. Faen, er det der gjør din greie-greiene? Skulle ønske deres greie var å gå og dø for... Wow. Wow. Vi er sånn rar ungdom, vi er så random, og vi tar liksom og spruter maling på en sånn hvit greie, og så danser vi breakdance på der. Bli med i Chess nå. Vi er den ville ungdommen, vi kan gjøre hva faen vi vil. Altså, Chess er ikke den verste det har, det her er greit, det er skikkelig, skikkelig cringy, men det er ikke så ille. Men så har du liksom D-Juice, og gjorde noe som var enda verre. De hadde sånne reklamekampanjer, du har sikkert sett det, det var liksom på hvert eneste busstopp og så videre. De hadde de bildene her. Som du ser. Og jeg skjønner virkelig ikke hva de tenkte her. Når de bruker gamle, skikkelig, skikkelig døde memes. Fra sånn, jeg vet ikke, sånn 2009 eller noe. Are you 4G? Cause I'm feeling a connection. Nei, nei. Turns off Wi-Fi. 4G is faster. Wi-Fi disconnected. Again. Det er så jækla dårlig. Dette er det gamle Egypt av memes, og så prøver du... Feil. Men jeg har enda ikke kommet til det verste. Telenor, de kom ut med en reklame for et par uker siden. Jeg har bare lyst til å skyte meg selv. Herregud, den er så fæl. Du har sikkert sett den på YouTube. Det er sånn der annonse før du liksom ser en YouTube-video. Du kan bare lukte liksom lang vei at det er sånn 40 år gamle menn som har laget den reklamen her. Og ikke kule, freshe ungdommer. Telenor Young er noe helt nytt fra Telenor. For folk. Bare rett fra stedet. Minecraft. Jeg tror kanskje det er litt for ung til de du prøver å appellere til. Og så kommer det sånn der fuckings cosplayer. For folk mellom 18 og 28. Glem. Hva faen? Jeg er hyppe ung. En annen ting, hvorfor må det absolutt være mellom 18 og 28? Det skjønner jeg ikke. Glem gamlehjemmet. It's just us. Glem gamlingene dere. De, hva faen man kjører med de, ja? De lukter vondt, hva faen. For gamlehjemmet liksom, det er liksom jævla whack. Jeg skal ikke ha noen sånn gamle 50-åring på mitt mobilabonnement. Det er bare for oss ungdommer mellom 18 og 28. Bytte fra fri tale til mer data. Wow, han har på seg en rar bart. Det er kjempemorsomt og komedieverdi på høyt nivå. Det er sånn ungdomshumor jeg liker. Sånne rare, crazy, random ting. Her er du som er gjerne kul ungdom som liker Pokémon. Som er kul og hipp som hører på vinyl. Se så kul jeg er! Uansett nok om meg og mer om Telenor, er du mellom 18 og 28 og... Hater de her jækla gamlingene, de er så støgge! De lukter vondt! Og så de er sånne jækla skattesnyltere, vi må jækla betale skatt for at de skal få pensjon deres! Først skal gamle folk liksom ha pensjon, så skal de ha mobilabonnement! Nei, herregud ass, ikke her på Telenor! Hva er liksom greia med gamle folk, de er liksom... De rynker, hva faen skjer med det? Og så har de sånn grått hår! Gamle folk, de liksom, de glemmer mye fort det! Så har du dårlig hørsel, du har dårlig immunforsvar. Du kan ikke ha sånne folk på samme mobilabonnement som oss. Slutt til oss her på Telenor, vi er ikke sånn jækla gamle folk. Alzheimer og... Herregud ass, gamle folk er så teite, de forstår seg ikke på vår unge, hippe ungdomskultur. Jeg tror ikke...
Jeg tror ikke gamle folk vet hva en meme er en gang. De gjør sånn som meg, blir medlem av Telenor. De unge er tross alt fremtiden. Glem de der gamle hjemme, de er på gamle folka. Ærlig talt så synes jeg gamle folk fortjener å dø, hva skjer? Det er vi unge, den unge rasen som bør være her, altså. Hva har vi lært? Jo, vi har lært at gamlinger burde gå og dø, ass. Herregud. De er ikke kulere og unge som oss. Håper du likte denne videoen her, og hvis du gjorde det, så subscriber du og liker du. Gi noen forslag i kommentarer eller noe til hva jeg skal lage rant om til neste gang. Så ses vi. Can I be anybody that I wanna be?